duell. Asker plukker opp, får et frispark der, og så blir det... Paris Hansen, men klareres. Redi Aranden plukker opp. Ekkevisken ned fra 16-åringen. Asker kommer i gang til Henning Andresen. Her innbytter Mola. Så får Asker klarert i første omgang i hvert fall. Blårud. Diskusjonen med trener Vegard Skogheim med Sindre Maurits Hansen ute på bildet her. Klarering fra Kahn, men Asker plukker opp. Redi Aranden, nå kan Asker komme. Fire mot tre. Finner Maurits Hansen. Sindre Maurits har slag i trynet for Asker, men det er ikke ufortjent at det er gjestene som leder her på Føyka. Nguyen. Hatt et langskudd og en heading, men ikke fått gjort veldig mye ut av seg. Spissen som kom fra tyrkisk 2. divisjon, fint gjort av Redi Aranden her. Augdal henger på. Da la Emanuelsen inn til Maurits Hansen. Her, Redi Aranden i mellomrommet, klemmer til, men til side for mål. Lagkamerat løfter den inn. Fjose Berg får seg en liten trøkk der, blir liggende. Emanuelsen til Maurits Hansen. Fin passning, prøver seg på en overlap. Maurits Hansen spiller inn i stedet. Redi Aranden snurrer rundt og får frispark i farlig posisjon. Stolpe klareres greit unna. Mai Bandé vinner ikke første duellen, og da kommer Asker i stedet. 2-1. Skal ha frispark, og vel også det gule får det til slutt. Asker kommer seg forbi pressledet til Sportsken Euklin og setter fart. Det er en spennende...